veldig overraskende på oss også, som det kanskje kom for de andre som mottar en pris her. Jeg vil gjerne, eller vi vil gjerne takke plateselskapet BMG og bookingbyrå Petter Sandberg AS. Vil gjerne takke medmusikant på alle våre live-spillinger og platespilling, Jon Terje Rovdal. Og vi vil takke alle som jobber rundt oss, og for vi fire ganske vimsete surruer som ikke... Ja, vi trenger litt hjelp, og det har vi fått i stort mån. Og jeg vil også takke folk som liker musikken vår. Hjertelig takk.